Vi introduserer en helt ny vinkel på rene tänder. Den nye elektriske cross-action tannbørsten fra Oral-B. I motsetning til en vanlig manuell tannbørste har den et rundt børstehode med perfekt vinklede børstestrå som når dypt mellom tennene dine. Fjerner opp til 100% mer plakk for en utrolig tannlegeren følelse. Kun fra Oral-B. El-tannbørstemerket flest tannleger bruker verden over.